Jeg lukket øya, og så var det akkurat som det ble spilt en film. Morten Gravdal er sogneprest i Norddal kirkelyd, og tjener sin Gud og den norske kirke i Sylte kirke i Valdal. Vi var noen venner som ja, samles i en bønnegruppe og en samtalegruppe, hvor vi prater om åndelige ting. Morten har flere utrolige opplevelser med Gud. En dag mens de var samlet, fikk Morten et overnaturlig syn. Et syn som i dag dessverre er gått i oppfyllelse i den norske kirke. Det var jo den samme bønnegruppa på MF, så dette var noe senere. Da var det noen som kom med et tungebudskap, og ingen hadde tydningen. Og jeg lukket øya, og så var det akkurat som det ble spilt en film for mitt indre øye, og jeg skjønte at det var kanskje tydningen på det tunge budskapet. Men det var i hvert fall et bilde av, som jeg så, av et tog som gikk i rasende fart gjennom et landskap. Og ned i skinnegangen så var det døtte ned både trær og store steiner. Men toget feide disse hindringene til sies. Foran på toget så var det en plog, og den plogen var ei åpen bok. Så oppdaget jeg at lokomotivet hadde ikke noe motor. Det som drev toget framover, det var at passasjerer som var på toget, les det som sto i boka og trodde det som sto der. Det drev toget framover. Og dette var jo da et bilde på kirka og Guds menighet, at når Guds menighet og kirka leser Guds ord og tror det som står der, da vil du ha framgang. At det er det som er motivasjonen. Ja, så det var på en måte det første bildet jeg så. Det neste bildet var at toget sto stille på jernbanestasjonen. Folk gikk på og av toget, og det så ikke ut som de hadde tenkt seg noen sted heller. Og så så jeg at den plogen, eller boka, var demontert og lå på en vogn bak på toget. Og vi var jo på MF, og jeg så at teologene gikk til og fra denne boka, kikket litt i boka, og reiv ut en side her og klippte ut det. Fysisk? Ja, jeg så det. Altså, at, ja, det var det du så i synet. Ja, at boka ble på en måte demontert, og boka var ikke noe kraftkilde. Og det gjorde jo at toget heller ikke flyttet seg. Og dette så du hvor lenge siden? Dette var noe jeg så tilbake da jeg studerte på MF. Så dette her er 40 år siden. Og tenkte du noe mer på det da, eller er dette noe som du føler mer er for vår tid nå? Eller var det aktuelt den gangen? Jeg følte jo at det var aktuelt den gangen også, men det er jo enda mer aktuelt i dag. Jeg synes at de liberale strømningene som på en måte preger kirka i dag, det er på mange måter ødeleggende for den norske kirka. Hvilken måte da? Nei, altså, det ødelegger jo trua på hva Guds ord sier. Og vi har ikke noe annet enn Guds ord som grunnlag for vår tro. Og når du på en måte klipper og limer i Guds ord, sånn som liberale teologer gjør, så står vi på en måte uten grunnlag. Da blir vi stående på gyngemyr. Jeg føler vel at dette er et bilde som på en måte har kommet tilbake til meg. Og, hvis jeg har fått noe fra Gud utenom Guds ord noen gang, så er det bildet der. Er det bibelsk å få sånne bilder?
Kan du liksom fundere det? Det var vel, profeten Daniel så vel bilder, og Ezekiel så vel bilder, og kanskje Johannes åpenbaring er vel ja, en stor bildebok? Jeg tror ikke det er ubibelsk i det hele tatt. Ja.